Hei, og velkommen til kanalen. Mitt navn er Marius, og i dag fortsetter jeg med Lesby av Batman Arkham Asylum episode 21. Jeg tok stoppen her siste gang, for jeg vet jeg skal inn og jeg skal sikkert slåss mot Ivy. Jeg aner ikke hvor lang tid det tar, så da bare lukter jeg det der. Men hun blomsten hennes vokser opp over, ja. Så får jeg ikke... Skal vi se... Nei, jeg kom inn døra. Ikke dårlig det. Så du er her til sist. Do you like what I've done with the place? My babies are growing, Batman. Come and see. The island. Stop. Men, hvor skal jeg da? Det er liksom veldig helt andre enn av bygget. Skulle bare masse av det. More food for my plant. Nei, Dima. Hvor skal jeg nå, da? Ok, skal jeg hit bort, da? Her, skal jeg nå. Nei. Shit. Åh, den momsen er farlig, ass. Are you ready for me? Do you think you can handle me? I'm waiting in here. Come to me. Jeg kommer til å gjøre noe til stedet med å ta meg. What's keeping you, Batman? No one can resist poison ivy. I've got myself a little security, Batman. They'll just die if anything happens to me. Jeg kan tenke meg. Ok. Ok, jeg skal ta den her. Jeg er ganske sikker på at jeg skal slåss mot henne, altså. Destroy it, Batman. I told you to go to your cell. I was a fool. I thought the plants were in pain. Now I realize they were evolving, growing stronger. And now we'll grow together.
Ja då. Han är definitivt inte kär för. Nej. You're dead and buried, darling. Okay, men vad ska jag göra till attacken då? Nu funkar det i alla fall då. Ja, jag dränker sen en gång till. Gör det då. Gotham will be mine. Det funkar ju sån här. Jag får lite fram. Det gick ju lite av. Sorry, love. You're plucked. Okej. Men jag må dukke i hvert fall unna de greiene de skyter på meg. De er helt klart dukke unna. Nei, fortsatt viser jeg ikke en gang til, altså. Det her I am stronger than you. Eller kanskje hun... Jag tar inte för att jag får så ån, ån, I will crush you like the insect you are. Kanske åpner seg hvis jag bara lar det gå. Eller? You cannot beat Mother Nature, but she can destroy you. Vær så snill. Nei da.
How's it? Du tuller, kom da. Jeg klarer det. Vær snill, vær snill. Vær snill, vær snill, vær snill. Åh, nei, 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 nei. Jag var färdig, ja. Okej, kom då. Varsågod. Nej, jag hatar det här. Var så snill, var så snill. Jag tar honom då. Sådana, fint. Nu ska jag ta oss. Nå er jeg ferdig hvis jeg vil drukke noe. Nei! Så hadde jeg en... Se nå, nå vedder jeg på med min uflak som jeg vinner på nytt. You're dead and buried, darling. Åh, hvis jeg må så bli rittende med den... Åh, han griner. Igjen. Nei, jeg måtte begynne der. Det er ille nok det. Ja, da er det en grid.
Og så I need help here, boys. Nei! Åh, det bare det her som skulle manke det da, at det skal bli... Nå kom da, jeg vil ta deg og bli ferdig med deg igjen da. Beklager ser det ut knappe at jeg trykker noe sånn, men jeg tror jeg ikke er litt nærmere. Ikke sjans om at jeg skal ta opp. Ah!
Woohoo! Ah, Batman! I know it's been a long, hard life, but good news! The party's about to start. We've got something for everyone. Music, dance, chemicals that create monsters. Don't want to miss it. So get your ass over the sound block, or you'll miss your final surprise. Took my hand. Okay, excuse me. Vi kan upgrade noe her i hvert fall. Vi tar armor, for det trenger jeg uansett. Ja. Go to the party. Ja, ok. Ja, jeg døde på gangen jeg tror jeg vil da, men det hadde jeg forventet. Men da tenker jeg å avslutte episoden her. Så da snakkes vi i neste video. Takk for meg, og ha det bra.